Rett utenfor storbyen Shanghai, med ca. 25 millioner innbyggere, ligger den lille byen Ningbo, som bare har 6 millioner. Der bor det også noen norske. Mitt navn Ove Nodland. Jeg kommer fra en liten by som heter Egersund. Kom til Kina for ca. 28 år siden. Befinner meg nå i Ningbo og driver med oppdrett av laks på land. Man lurer sikkert på hvorfor vi gjør lakseoppdrett på land i Kina. Så når vi slakter første laksen tidlig i 2024, så det altså 10 år siden dette var en konsept, og til vi faktisk i posisjon til å levere laks. Man kan kun produsere laks på den tradisjonelle måten på visse plasser på kloden, og da man ofte langt vekke fra det markedet man selger til. I vårt tilfelle så vi i Kina, hvor all laks som kommer til markedet flybåren. Det betyr kostnader, gammel laks når den kommer, ca. 4 dager, pluss et stort CO2-print. Det var liksom basisen og hovedkonseptet for ideen om å gå på land i Kina. Her bruker vi RAS-teknologi, som står for Resirkulert Aquaculture Systems, hvor vi resirkulerer vannet. Vi anvender alt avfall til nyttige biprodukter, og vi totalt avskåren for alt som heter lakselus og smitte. Så det liksom hovedkonseptet for oss som nå kan levere fersk laks tilnærmet på 24/7, og det tror vi fremtiden for kortreist mat. Som en del av konseptet så reiste vi rundt til norske lakseoppdrettere og introduserte våre planer og var overrasket over manglende interesse. Vi vet ikke hvorfor, om det var redsel for konkurranse eller at vi var noe tidlige, men vi anser det vi holder på med som et substitutt, altså som et tillegg til tradisjonell industri, ikke som en konkurrent. Jeg tror dette har endret seg over tid. Jeg tror faktisk at den tradisjonelle oppdrettsnæringen nå ser at dette kan være en interessant alternativ til tradisjonell lakseoppdrett, og derfor at vi kan gå hånd i hånd. Så jeg vil tro at oppdrett av laks i nærheten av markedet vil være på agendaen også for tradisjonelle oppdrettere i fremtiden. Jeg bygget en industripark her i Ningbo med oppstart i 2001. Konseptet var å ta små og mellomstore nordiske bedrifter til Kina første gang de kom, og legge forholdene til rette. Det ble satt stor pris på av de lokale myndighetene som hadde etterstrebet eller forsøkt å posisjonere seg for nordiske investeringer over tid. Og som en form for takk så fikk jeg det ærefulle tildeling å bli æresborger i 2005. Skal man gjøre noe i Kina, så nettverk og anerkjennelse særdeles viktig. Og i denne prosessen med å starte oppdrett av laks på land, som var et nybrottsarbeid, så har dette vært til stor hjelp. Både fordi at det gir deg en spesiell tilgang til et nettverk som ikke alle forunt å ha, men kanskje aller mest fordi at det medfører en slags garanti for at meg og de jeg jobber sammen med skikkelige mennesker med stor troverdighet, og dermed får han en mye raskere prosess. Og igjen, dette selvfølgelig svært viktig når man gjør den type nybrottsarbeid som tross alt oppdrett av laks på landet Det nesten umulig å fortelle med ord den fantastiske utviklingen dette store landet har vært igjennom. Jeg har vært heldig og sett dette med egne øyne over de neste 5-26 årene. Fra et land som knapt nok hadde infrastruktur, til i dag kanskje har verdens mest avanserte infrastruktur og logistikk, til velstand, til utvikling, til teknologisk utvikling. Det ting igjen som man må nesten oppleve det selv for å forstå. Og hvis man ikke kommer til Kina, besøker Kina, snakker med folk, så har man ikke tilstrekkelig kunnskap til å kunne gjøre seg opp en oppfatning om hva Kina og hva folkene står for. Så jeg tror
Feiloppfatningen skyldes mangel på kunnskap.